På norsk. Titt-titt. Her det huset som Albert Åberg bor i. I dag har Albert gjemt seg, og han har funnet et kjempelurt hjemmested. Kan du finne ham? Klikk deg inn i huset, let og speid etter ham. Ring på og vær detektiv. Du kommer sikkert til å møte naboene til Albert på veien. Og så det noen kjempeartige spill du kan spille. Men hvor i all verden Albert Åberg? Klikk på porten til Albert, så kommer du inn. Oi, oi, du verden, så mange navnskilt, og alle har havnet hulter til bulter. Prøv å finne Alberts ditt navn blant alle skiltene. Par sammen riktig fornavn med riktig etternavn. Prøv deg fram. Prøv å dra navnedelene ned helt til du har satt sammen Albert Åberg. Du trenger ikke å kunne lese. Men du må få satt sammen navnet for å komme inn i Alberts leilighet etterpå. Albert Åberg. Albert Åberg. Bra! Men nå spørsmålet, hvor befinner Albert Åberg seg? Klikk på ringeapparatene og finn ut om det her Albert bor. Tante Fifi, hun tilber oss mat. Hun har laget middag til oss. Klikk på Fifi, så går vi inn. I dag får du leke med maten. Det tante Fifi bestemt. Velg de matvarene vi bruker ved å klikke på dem i kjøleskapet. Du verden, her var det mye mat. Når du har tatt det du vil ha, kan du bare klikke på bildet av spisebordet. Vil du gå tilbake til hallen, trykker du bare på bakoverpilen. Klikk på det du vil ha tak i, hold ned musknappen og flytt maten til tallerkenene. Du kan blande maten akkurat slik du vil. Bruk sennepen, ketchupen og sjokoladesausen til å tegne med. Du kan også lage et kjempemorsomt kort hvis du vil, eller bare leke med maten. Hvis du vil at det skal stå noe på kortet, kan du klikke på melkeglasset. Hvis du vil lage et nytt kunstverk, så trykker du bare på søppelposen, for da forsvinner det gamle. Når du ferdig med leken, kan du skrive ut det du har laget hvis du har en skriver. Fest. Til venner. Til mormor. Til mamma. Spøkelsesfest. Til frøken min. Til morfar. Til storebror. Til læreren min. Til lillebror. Til pappa. Til farmor. Her bor dirigenten. Klikk på ham. Let etter ringesignaler på dørene. Noen av dem gjør dirigenten glad, han som befinner seg oppe til høyre. Han samler nemlig på ringesignaler, for han vil sette dem sammen til en melodi. Du skal finne i alt 7 forskjellige signaler. Når du har gjort det, kan du komme deg inn til dirigenten.
For en flaks! Her Skibert, Alberts hemmelige venn. Han kan hjelpe deg hvis du vil. Hoho! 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 Klikk på herr Kaba og fru Aisa, så kommer de inn i leiligheten. Men har du sett? I bokhyllen det Albert-bøker fra nesten hele verden. Klikk på bøkene, så får du vite hva Albert heter på alle mulige språk. Kulu, kulu. Yeah! Hola, me llamo Alfonso. Guten Tag, ich heiße Willi Wieberg. Medende David. Guten Tag, ich heiße Willi Wieberg. Merhaba, navim Alfonso Olberg. Merhaba. Hola, me llamo Alfonso. Hej, jag heter Alfonso Åberg. Hej, jag heter Albert Åberg. Hej, jag heter Alfonso Åberg. Hej. Moi, minun nimi on Mikko Mallikas. Klick på herr Kaba. Trollmannen. Skal troen han vil trolle noe nå? Klikk på ham så får du se. Du har ikke funnet alle melodibitene enda, så dirigenten kan ikke spille melodien sin. Titt, titt. Kanskje. Klikk på rustningen. Hva? Julenissen? Det julaften nå igjen? De store søskenbarna. De vil nok at vi skal bli med dem inn. Skal vi spille kort? Nei, jeg vil gå og fiske. Albert prøver å fiske opp saker som ligger på bunnen av akvariet. Nå har du fått opp én ting. Ting nummer to. Nå må du skynde deg. Og nå har du tre ting.
Oj, den miste du. Tiden löper ut. Nu måste du skynda dig. Fyra. Jaha, nå gikk tiden ut. Nei, men det slutt allerede? Nei. Ja. De store... Titt, titt. Åpne døren. Nei, her kommer du ikke inn. Nei, her kommer du ikke inn. Nei. Oi, oi, en giraff. Den ligner vel... Hallå. Hallå. Småen Karlsson. Albert har fått en jobb. Han ska sitta barnevakt hos lille Småen, men det är inte så lätt. Småen tror att det finns ordentliga spökelser under sängen. Kanske du kan hjälpa Albert med att synge barnevise? Klick på sångboken. Hjelp Albert med å lage en ny melodi til Småen. Pek med pilen på ett av de små bildene på hver stor sirkel. Da havner det bildet i midten. Og nå får du høre den melodien du har laget. Prøv om du kan lage enda flere melodier. Pip, pip, gråe lam, har du noe ost? Hysj, nå har Småen sovnet. Takk for hjelpen. Voff, voff. Blåe mus, har du noe ben? Hysj, nå har Småen sovnet. Takk for hjelpen. Men stakkar, hun fryser jo. For en fart! Småen Karlsson. Albert har fått en jobb. Han ska sitta... Åpne! Nej, här... Oj, oj! Titt, titt! Tjoho! Milla, Alberts lille venninne. Hun vil nok leke. Skal du gå inn til henne? Her kan du møblere nøyaktig som du vil. Klikk på fanene til venstre.
Där kan du välja både bakgrund, farge och figurer till lyckestua. Du trenger bara klicka på det du vill ha och flytta musen dit du vill placera det och klicka på nytt. Du kan också förstöra och förminska figurerna med plus- och minus-tastene. Hej familjen Lee. Här bor Albert Åberg. Tör du gå in? Nu gäller det att finna Albert, för han har nämligen gömt sig. Klick dig in. Hvis du tør. Nå er det bare den siste igjen. Victor, Alberts kamerat. Han vil at du skal være med og spille fotball. Er det ikke en flott dag for å spille fotball i dag? Vil du være med? Hjelp Albert med å skyte straffespark på vennen Victor. Pek med pilen dit du vil skyte ballen. Pek med pilen dit du vil skyte ballen. Pek med pilen dit du vil skyte ballen. Neste skudd går nok i mål. Har du sett? Neste skudd går nok i mål. For en keeper! Hej lille. Her. Hør på låten og prøv om du kan sette de 7 klokkene sammen til samme melodi.
Bravo! Dirigenten är kämpeglad för att du hjälpte honom. Titt. Kanske bor Albert här? Pröva ringa på. Titt. Nej, nu är Albert borte igen. Här bor Albert Åberg. Tör du gå in? Nu gäller det att finna Albert. Those who survived now get only a fraction of those who survived. Albert. Jag har mistet nyckeln till lekstuga, pappa, och jag kommer inte ut. Skynda och leta efter nyckeln. Du blir nödd till att klicka överallt för. Benytt dig av piltastene. Med dem kan du styra Albert genom labyrinten. Försök att plocka med dig pengarna på vägen. Du får poäng ju fler pengar du plockar upp och ju fortare du plockar. Hvis du plockar upp häcksaxen kan du klippa häcken också, men bara 3 gånger. Pass dig för hunden. Du har 2 minuter på dig till att plocka upp pengar på vägen. Thank you.
Hej. Hej. Hallå. Det haster, pappa. Jag är sulten. Efter kanelbollar. Titt, det var bara en spök, pappa. Men att jag har lyst på kanelbollar, pappa, det är slett ingen spök. Nå kan du välja om du vill börja igen på nytt eller bara spela spelen. Du kan också avsluta hela Albert via att trycka på en av knapparna. Nej. Ja.